plan å komme oss opp på Galdhøpiggen på 2469. De har 1500 høydemeter framfor seg. Og målet å nå en av Norges mest besøkte fjelltoppe. Men å gå på Norges tak midt på vinteren uvanlig, selv for en garva fjellfører. Tidligere så kan jeg si jeg begynte å jobbe med guiding kanskje midten av mars, 1. mai. Nå hadde jeg første turen min i år i 5. januar eller noe slik. Kan vi si det har eksplodert. I området her så hadde mange dublet seg på noen få år med antall ture. Og der lokket fram smilet, så en næring som har slitt i med å få nok aktivitet om vinteren. Oss ser jo at toppturbølga har gjort noe med måten folk beveger seg i fjellet på. Vårskisesongen har jo gjort at oss i Jotunheimen ser at oss får en ny høgsesong. Fordi at det flere og flere som har på seg skien og går til topps på en tid da mange kanskje tidligere driver hoggånd. Og de som står for den største auka unge turinteresserte på randonnéski. Og de betaler gladelig for å slippe å gå i kø på piggen. Bra jobba! Det er en finere tur, synes jeg, å gå her om vinteren. Pluss at du slipper å bli eksponert for så mye folk. Du kan bare se her på naturen vi har rundt oss, som har utnyttet den, selvsagt. Og med en bleik vintersol i ryggen, kan turfølge innkassere dagens slit i 10 centimeter med pudder.